Når noen trenger hjelp ut på sjøen, så teller hvert sekund. Og denne redningsskøyta kommer raskt ut til de som trenger hjelp, for den har jetmotor. På sirkus skal vi sjekke hva slags krefter som er i sving i dette trikset. Og med en slik en kan du finne gull, men hvordan virker egentlig en metalldetektor? Heldigvis ikke alvor nå, men det er omtrent sånn her det foregår når redningsskøyta må rykke ut på sjøen for å hjelpe noen som er i fare. Båten bemannes veldig raskt og rykker ut i all slags vær. Kuling og storm stopper ikke disse folka hvis noen er i fare. Tør dere helt seriøst å gå ut i all slags vær med denne lille skøyta? Ja, det gjør vi. Han er konsert for det, og vi øver veldig mye for å mange skjøter her. Men hva er det som er så spesielt med den da? Det er jo det at den er konstruert for det. Og i tillegg så har den jetmotor. Jetmotor? Sånn som Freer? Ikke riktig, men nesten. Den sitter under vann. Ja, for jeg så liksom ikke noe sånn da under vann, under båten. Mm. Den jetmotoren har jeg skikkelig lyst til å se, så skipp ahoy! Jeg blir med Trond Ola ut på dekk. Her har vi da jetmotoren. Inni her? Ja. Hæ? Der er jetmotoren. Er det en jetmotor? Vannjetten ligger nedi båten og suger vann inn gjennom en rist på undersiden. En propell inni selve jetten skyter vannet i en stråle ut bak båten og dytter den fremover. Ja. Der er strålen. Det her må jeg se nærmere på. Røret vannet kommer ut av kan svinge sidelengs. Da svinger båten til høyre eller venstre. For å kjøre baklengs kan man dra en klaff ned over vannstrømmen. Klaffen snur vannstrømmen, og da går båten baklengs. Men funker ikke en propell like bra da? Jo, den gjør jo forsiktig det, men vannjetten har fordel at den ikke har en propell under. Så vi kan gå veldig nære land. Propellen slår ikke ned i bånden vi gjør det. Vannjetten gjør også at det er veldig lett å svinge med båten. Den blir lett å manøvrere. I fortfilm ser den nesten ut som ballett. Farta med en vannjet. Denne båten kan gå i 32 knop. Det er ca. 60 km i timen. På vann! Men dere kan ikke kjøre i full fart når det er storm og store bølger? Ikke full fart, men vi kan holde brukbar fart, ja. Det kan vi. Hvor store bølger tåler denne båten? Den tåler det meste av bølgen den. Men hva skjer hvis den velter da? Da får dere ikke redda folk. Nei, hvis den virker, så ruller den tilbake igjen og kommer på rett kjøl. Hæ? Velt, og så bikker den opp igjen? Ja, det gjør den. Hvordan er det mulig? Han er konstruert sånn at den er veldig tung i bånd, med motorer og den type ting. Og så er det mye luft her i styrehuset. Så når den går, så blir det opp. Akkurat det blir ikke Trond Ola med på å prøve. Men de som lager redningsskøyter må teste dette. Sjekk! Og der flipper han opp. Opp. Men da er det viktig å liksom ha vinduer og dører og sånt her lukka igjen da? Ja, når vi går ut i stygt vær så skal ventiler og dører og vinduer være lukka. Det er jo alle merket med det. Det er også smart med et skikkelig sikkerhetsbelte hvis dette skulle skje på ordentlig.
Men jeg lurer på hvordan det å bli reddet av dere. For det må jo være litt skummelt å ligge ut på havet og bare vente og håpe på at dere finner meg. Det tror jeg en ganske ensom opplevelse. Men den kan jeg faktisk få lov til å oppleve. Vi kan prøve det, vi. Kan vi det? Ja. Og samtidig kan vi få se hvor vanskelig det å se en person I vannet. Ja, det skal vi prøve. Ja, det er klart. Men det der ikke meg. Jeg tar det et hakk roligere. Kom igjen. Omsideise ut I vannet. Og tøffe Siri, hun med for å passe på meg. Dette gøy. I hvert fall så lenge båten ligger like I nærheten. Når den fjerner seg derimot, så skjønner jeg at det kan være tøft å trenge hjelp ute på havet. Se her! Så vanskelig å se oss, bare 100-150 meter unna. Tenk hvis det hadde vært storm og digre bølger. Da hadde vi hatt skikkelig trøbbel. Får bare prøve å nyte utsikten, rett opp og slappe av. Vi ligger ute I verdensted, men man må zoome skikkelig inn for å greie å se oss. Der! Der vi! Eller man kan bruke et infrarødt kamera som ser oss, fordi vi varmere enn sjøen. Åh, herlig å se redningsbåten komme nærmere. Sjekka. Jeg ligger dønn I ro. Men på grunn av vannjetten kan båten gå sidelengs mot meg. Det bra. Nå har du meg på kroken. Siri blir selvsagt også reddet. Heldigvis. Nå har jeg vært ut på havet og blitt redda. Og det var en helt herlig følelse å se redningsskøyta komme og plukke meg opp. Åh, godt! På nettsida vår nrk.no Newton får du tips til hva du bør sjekke før båtsesongen starter for fullt. Ja. Det snart sommer og yrende liv ved sjøen. Men har du husket å sjekke flytevesten din? Frode, han har et par tips. Ja, det som kjempeviktig, det det at alle vester har to sånne grønne felter. Og det viktig at de grønne. Hvis de røde, så det noe gærent med vesten. Dette en ganske moderne vest, men det finnes gamle vester som ser litt mer sånn ut. Da det et grønt felt der, og et grønt felt der. Da vesten klar. Hva skal man gjøre da hvis de røde? Hvis de røde, så det no... Inni her så sitter det en sånn patron som blåser opp vesten automatisk når den detter I sjøen. Så hvis den rød, så det noen som har brukt den patronen. Da må den skiftes. Okay. Og når du drar I håndtaket her, eller når du hopper I sjøen, så åpnes den flaska her. Og så fylles vesten med gass. Så blir den sånn kjempesvær ballong. Ok. Og hvis den ikke grønn, så kan, hvis den ikke grønn, så kan det hende noen har dratt ut her, fylt opp vesten, tømt den igjen, og så bare pakket den sammen, og så vet jo ikke du hva som har skjedd. Okay. Så det du da må gjøre I tillegg, det også sjekke
skru av denne patronen, og så sjekke hvor mye den veier. Det står på den her. Akkurat på den her står det 140 gram. Sjekk på vekt. Sjekk den på kjøkkenvekta hjemme. Veier den 140 gram, så den i orden. Veier den mindre, så er det bare given. For å vise deg hvordan en flytevest funker, har jeg med meg Svein. Du klar? Ja. Går det bra?